Hva er det som blir morsomt i dag? Sykle langt. Hva skal du gjøre når du kommer i mål? Vet ikke. Hvor kommer du fra? Sverige, i Stockholm. Hva er det beste med å sykle? Se alt rundt deg. Takk. Hva synes du var morsomt med å sykle Birken? Å komme langt frem. Hvordan har du forberedt deg? Jeg har tatt på meg treningsklær. Og... Hva synes du var morsomst med å sykle? Å gå fort. Hva er det beste med å sykle? Å ha det gøy. Har du syklet Barnebirken før? Nei, første gang. Hvordan var det å sykle? Gøy.